Yeehaw. Vi ble fort enige om etter showet at vi skulle by på litt forskjellige sider av oss selv. Og da kom jo det temaet opp at Tommy nevnte at jeg burde gjøre stand-up. Eller som han sa selv, det først da du blir fullverdig artist, vet du, Werner. Nå jo ikke jeg så vant til å gjøre stand-up, så derfor så har Tommy laget et stand-up-kurs til meg. Altså et grunnkurs i stand-up, så hvis lydteknikeren bare kan sette på den CD-en, så får vi se hvordan det går. Heppity, heppity, heisan, og takk for at du valgte å kjøpe dette kurset. Morsom på 1, 2, 3, 4. Og vi kan garantere deg at etter dette kurset er det bare å si opp den simple jobben din og starte en ny karriere som komiker. Men dette var nok snakk. La oss komme i gang med jobben. Start alltid et show med en elegant entré. Gå rolig og avslappet inn på scenen. Men vær bestemt. Gå så frem til mikrofonen og starte hele med å si hei. Hei. Høyt og tydelig. Hei. Bra. Og så sier du, har dere det bra? Har dere det bra? Vent på en enorm respons. Og si det en gang til. Har dere det bra? Ja, nå har du allerede varmet dem skikkelig opp. Er du klar for mer? Ja, jeg tenkte meg det. Si nå til publikum hva du heter. Jeg heter Jan Werner. På en tøff og mandig måte. Jeg heter Jan Werner. Ta gjerne et godt tak i skrittet med den ene hånda og si det på en røff og tøff måte. Jan Werner! Si nå på en verdensvant måte hvor du kommer fra. Si at jeg er fra selveste... Jeg er fra selveste... Odalen. Ja, nå har du satt deg i skikkelig respekt. Pek ut en i salen og tulle med. Gjerne en dame. Si til... Du der! Du der! La hele salen se tydelig hvem du mener. Si du der! Du der! Og det er viktig at du går opp på slutten av setningen for å legge ekstra trykk på det. Du der! Du der! Du der! Du der! Og nå kommer det viktigste med hele showet. Det er nå du skal si noe morsomt for første gang. Si du der! Du der! Kan du samle beina dine, for her på scenen blir det sånn ekko. Kan du... Kan du samle beina dine, for her på scenen så blir det sånn ekko. Og ikke glem å gå opp på slutten av setningen. Ekko. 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 Klart og tydelig. Ekko! Er det ikke herlig å høre latterbrølet? Le med publikum du også. Vis at du synes din egen vits er morsom. Men ikke overdriv. Vær tilgjort, genert og lat som om du er overveldet av responsen. Avbryt det hele med å si takk, det holder. Takk, det holder.
På en høflig måte. Tusen takk, men holder nå, altså. Nå kan du bukke. Bukk en gang til, de elsker deg. Vis at du elsker dem. Går ut av scenen. Tusen takk. Og enda et takk. Tusen takk. Snu deg og vink til dem. Og inn og motta en bonusapplaus. Kjempebra, gratulerer. Du kan nå stå breibeint på scenen og la deg hylle som den vinneren du er. Du er nå en